Velkommen hit. Tusen takk. Du, siden sist du var her, ja, så har du vært ute på en vanvittig lang turné, du og Odd, med materiale fra albumet Heimafra, til 150 plasser omtrent, stort og smått. Ja. Og det er jo en god del musikere som rapporterer da fra turnélivet at det blir litt mye, altså det blir gjerne litt mye børst, litt mye alkohol, det kan være litt vanskelig, men du, det gjelder ikke deg, du har i stedet gått på en brødsmell. Ja, det stemmer. En brødskiveoverdose? Det var definitivt en brødskiveoverdose på den turnéen. Det var brød det gikk, for vi spiller jo, som du sa, 150 konserter, og vi måtte ut i de små bygdene, og vi spiller på ungdomshus, grendehus, bygdehus. Vi kunne ikke be lokale arrangører om liksom, tre retters middag og vin og den pakka det, men brød, vet du, det kan du be om. Så vi ba om brød, og vi fikk brød. Vi fikk brød til frokost, vi fikk brød til lunsj, vi fikk brød som get-in-mat, og det var ofte en brødskive i hånda for å rekke en ferie eller noe den duren. Så det var, altså bassisten og sånn, helt på å gå på en psykisk smell på sikkert 11. dagen på brød. Og det som er jo litt humor da, det er jo at det viste seg at når jeg kom hjem så fant jeg ut at jeg hadde cøliaki, og da hadde jeg levd på brød. Da er du også allergisk mot brød, rett og slett. Ja, ja. Det er jo litt sånn småkleint. Ja, det er litt småkleint. men du klarte det? Du kom igjennom? Ja, jeg kom igjennom. Det var heldigvis mye tomater og frukt og sjokolade. Ja, blande opp med litt. Ja. Ja. Du, hva slags smeller går du? Er det noen matvarer du, som toppidrettsutøver, stapper i deg i en sånn mengde at du blir lei av det, liksom? For oss er liksom pasta. Ja. Det er da veien til himmelen. Okay. Tror alle. Ja, ja. Og det får vi servert uansett hvor vi kommer, i ustoppelige mengder. Og det skal vi på en måte trøkke i oss, for da går vi fryktelig fort på ski. Ja. Jeg orker ikke å se pasta når jeg kommer hjem. Okay. Så det, du er avholdsmann på det? Ja, altså jeg ser litt hva hun mener. Altså. Og du har det samme med brød? Ja, og for så vidt pasta er jo noe da. Ja. Men du, en ting er mat, tilgang på mat. Hva med tilgang på mannfolk? Som ung spelekvinne, ja, reisende på små steder, kommer det ungkarer som bjuder på? Ja, ja. Du sa det. Ja, jeg sa det. Ja, det gjør det, ser du. Det gjør det, og jeg ba litt om det, for at etter vi var her forrige gang, da, og deg, så fikk jeg, så, du vet, da, når den er på TV, vet du, og fargefjernsyn og det hele tekket, så dukker det opp litt slik, da melder folk sin interesse. Og det fant ut av at det ville ha litt moro med, så på konsertene så drev den å skrøne om disse friarbrevet. Ja, og da ble det til at jeg måtte liksom svare på det med et litt slottested. Jeg gjorde det, et skrytested, kan du kanskje si. Ja. Dere liksom ramsa opp noen navn, og sa at hvis det var noen som kjente at navnet sitt i salen, så var det bare å gi et vink. Det var på kanten, det er klart. Da ber du om det. Ja. Men da kom det, da jeg har fått litt i ettertid, litt slik, ja, på garn min, dere veier saftpresse, eller mikrobryggeri på loven. Ja, så de byr rett og slett på litt av det de kan. Ja, det var en som for eksempel, jeg er ved torvtak, og det er klart, torvtak av meg. Da sier du ikke nei. Nei. Men du, dette stevet. Ja. Du lagde altså et skrytestev basert på alle de karene som skriver til deg? Ja, jeg måtte synge et lite skrytestev da. Kan du, vil dere ha et skrytestev? Ja. Ok. Tørstein Utulen, Ola Putulen, Sølvevik, Gisle Selje, han mot livt, Olav Dahle, Tarjei Skare, Jesper Bøhle og Jon Hit, og Gjermunds lure Bauhafell, med luvas lære mist folk ihjel. Lugan i går sette Subø, hjelp av Bjåland og Knadde Kleiv, og noen beri, og mange flere sarg. Frierbrev ble til et lite stev. Du, hvordan er det med, får du mye
Det utrolig skuffende, men jeg ser at det visuelt så en viss forskjell på oss. Så det Ja, men altså, en skikonge, herregud. Altså, det ville jeg trodde at det plinger inn, pling, både i postkassa og i sms-boksen. Det dårlig med det, altså. Jeg har brukt halve året på å skryte av familien min og samboer og unge, så det kanskje ikke noe taktisk smart det, sånn sett. Du burde laget deg et stev, du også. Ja, det. Men Ingeborg, en ting til med deg. Altså, det er åpenbart at du er glad i tradisjoner og røtter. Det hører vi jo på repertoaret ditt. Men er det også grunnen til at du, da du gikk på videregående, leide deg hybel på et gamlehjem? For du gjorde det. Ja, jeg gjorde det. Ja, jeg liker å menge meg med eldre mennesker. Jeg gjør det. Mm. Men det er klart det er spesielt å skal gange liksom tredje året på videregående. Og alle etter skolen, når skolen er slutt, så reiser folk hjem til mor og far og et middag, og jeg reiser på rommet mitt på eldresenteret med dostol og slik snor. Det er spesielt, men det var koselig. Ja, og du havna der fordi studenthjemmet skulle pusses opp? Så da, ja, så jeg havna jo først på en brakke på Blindern, og det er sterkt å bo på en byggebrakke, altså ordentlig brakke. Mm. Og så flytta folk inn på studentheimen, men jeg prøvde å liksom villkjelte det, for det var veldig skikkelig partystemning på den studentheimen, og jeg var på skole fra 8 til 4-5, og så hadde jeg 10-15 band, så hadde jeg ikke tid til å drive og feste med disse studentene. Så jeg ble på brakka, og til slutt så ble den brakka litt trykk, det var jeg og råttene. Så da hørte jeg nyss om dette eldresenteret, og at jeg skulle legge ut rom til studenter som ville, og det kom til å bli veldig populært, tror jeg. Det gjorde det ikke. Det var jeg som bodde på det senteret. Og, bare du? Ja, under 80 år så var det bare meg. Ja. Men fikk du noe veninner? Altså, det var jeg var hun der i Bratland, hun som sang for kongen, jeg var hun, og så sesong litt i nyene, og så var det slik at det var ikke internett inne på rommet, internett var ikke prioritert, vet du, på eldresenteret. Det gikk i radio, men det var internett ute på gangen, så satt mye ute på gangen og drev med lekser, og da var det nabodama, hun bruker å invitere meg på kveldsmat, som alltid var havre greit. Men det var koselig, og kanskje et lite glas portvin. Og det er jeg fryktelig glad i, den fortsatt. Altså, jeg drikker fortsatt et lite glas portvin hver kveld. Jeg gjør det. Og til slutt så tenkte jeg at ja, altså, jeg fikk en liten lapp på døra der det sto med om jeg hadde lyst på større rullatorparkering. Og da tenkte jeg at Ingeborg, kanskje nå er på tid å reise. Livet er for kort. Nå må du pelle ut, for du faktisk må trenge å bo her og ha dostol. Så da kjøpte jeg leilighet på Majorstua. Og flytta ut fra gamlehjemmet. Ja. Så nydelig. Ja, portvinen er med. Portvinen har du med deg. Ja. Den kan ingen ta fra deg. Mm. Og nå har du altså da vært på, etter en kjempelang turné med Odd, så har du nå laget klart ditt første soloalbum og gir ut det. Mm. Men egentlig så er det ikke det. Du har egentlig laget flere soloalbum? Heve det. Jeg har faktisk laget 4 soloalbum, men bare til eget bruk. Jeg er ekstremt sjavkritisk. Det kommer seg, men veldig, veldig sjavkritisk. Så det har vært 4 plater som har på en måte bare blitt forkastet. Men det koster jo å lage et sol. Altså, har du... Det koster, ja. Det er dyrt. Så det var studielånet. Jeg har ikke studielån. Det studielånet gikk heller til å drive og lage og spille og kaste plater. Ja. Ja. Men det har vært god... Lært mye av det. Men du klarte til slutt å tenke at nå har jeg noe musikk som er verdt å gi ut. Ja. Ja. Det er vi glad for, Ingeborg. Det er bra. Ja. Og dere alle sammen skal få høre da resultatet mot slutten av kveldens program, for da kommer du tilbake igjen med bandet. Men her og nå så vil jeg si tusen takk for praten til dere begge to. Takk for at du kom. Tusen takk.
for du har